I dag er preika henta ifra Ruths bok, som står i Det gamle testamentet og har 4 kapittel. Og det er ei lett bok å lese for seg sjøl på en og samme dag. Historia om Ruth, den fikk til mot slutten av dommertida. Dommertida, det er den tida som er etter Israelsfolkets 40-årige vandring i øydemarka, og de har tatt landet i eie. Og da var de delt inn i 12 regioner, i 12 stammer eller 12 fylker, som hadde en form for indre selvstyre. Og så hadde de dommere over seg, som var en slags felles leder for de 12 fylkene, som sørget for lov og rett, for de kunne jo være uenige imellom seg. Og så samlet dommerne de til forsvar av landet, eller til krig og strid. Det kan være ulike synspunkt fra forskerne, men jeg holder meg til at dommertida varte i omkring 410 år. Og etter dommertida så kom kongetida, med de berømte kongene Saul, David og Salomo. Og av kjente dommere i denne 400-årige perioden, så var det blant annet en kvinne som hette Deborah. Vi har den berømte Gideon, og Samson, den sterke mannen. Og så var også Eli, slik jeg har forstått, rekna med til dommerne. Han var prest i Shilo. Og så Samuel, som også var en profet og salva de første kongene. Så når Ruth-historia tek til, så er vi kanskje i omkring 1100 år før Jesus Kristus blir født. Og da var det hungersnød i det lovede land, i hvert fall i området Juda og Betlehem. Og det var en mann derifra ved navn Elimelek, som hadde en kone som heter Nomi og 2 sønner. De drog de fra Betlehem i Juda til et lite stykke unna, til en plass som heter Moab. Og når vi hører at de kom fra Betlehem, Juda, da skjønner vi hvem av de 12 stammene de etta ifra. De var ifra Judas stamme, og nærmere bestemt Efrata-slekta i Judas stamme. Og i Mika 5, 1-4 så leser vi at «Du, Betlehem, Efrata, som er liten til å være blant Judas tusener, fra deg skal det utgå for meg en som skal være hersker over Israel.» Så vi snakker altså her om slekta som er opphavet til den kommende frelseren for Israel, og frelseren og herskeren over hele verden. Og når de kom til dette Moab-landet, som ligger på andre siden av Dødehavet, der Jordan ligger i dag, og så var grunnleggeren av dette landet, eller det navnet landet har fått navnet etter, er Moab, som vi kan si for enkelhets skyld, var barnebarnet til Lot. Og Lot var nevø av Abraham, så Israelsfolket og Moabittene var genetiske slektninger ifra Ur i Kaldea i det sørlige Irak, slik vi kjenner det i dag. Og hvis du går tilbake i historien og leser om hvordan Moabit-folket ble til, så ser vi hvordan Gud kunne bruke det som ingenting var, det som gikk skeis, gikk i stykker og ble ødelagt, og kunne bruke det til noe godt. For ut av denne Moabit-slekta kommer altså denne flotte unge kvinna Ruth. Og når disse pilgrimene, eller flyktningene, skal vi si, fra Betlehem, kommer til Moabittenes land, så dør mannen til Nomi. Men sønnene hennes, de finner seg 2 vakre kone, Orpa og Ruth. Og de fikk være gift med disse 2 staute karene fra Betlehem i cirka 10 år. Og så døde sønnene til Nomi også. Mistet både mann og sønner, og sto igjen med 2 svigerdøtre som hun ikke klarte å forsørge. Nå hørte hun rykte om at Herren igjen
tok seg av sitt folk i Betlehem med brød. Og Betlehem betyr brødhuset. Og Jesus som kom fra Betlehem sa, «Jeg er livets brød». Så gikk de av stad på veg mot Betlehem. Om de tok seg en tur innom Dødehavet og badet i saltet der, det vet vi ikke. Men det skal ikke vi se vekk ifra. Men på vegen så sier Rutt, «Vend heim, vend heim, finn dykke egne menn!» Men begge to nekta og sa «Nei, vi vil følge deg, svigermor, vi er glad i deg og vil være med deg og hjelpe deg!» Hun rosa deg og takka deg, men forklarte deg og sa «Jeg kan ikke gi dykke nye soner!» Hun var for gammel til å få soner, og om hun så skulle få det til, så ville det ta alt for lang tid til at de kunne stenge seg inne og vente på disse nye sonene kunne bli i gifteklar alder. For lova var om at en mann døde og etterlot kona si barnløs, så skulle en yngre ugift son av den avdøde mannen gifte seg med enka, og den første son de fikk i lag skulle få navn og få odel og være arving etter den avdøde mannen. Men slike menn kunne ikke Nomi gi deg. I den samme Juda-slekta, helt tilbake til pilgrimmene, så leser vi at det var en som hette Er som døde, sønnen til Juda. Han døde, og Onan tok kona, jeg tror det var Tamar, i hans stad, men han nekta å gi hos sønner. Han lot sin sed falle til jorden. Og det han gjorde ved å ikke ære sin brors minne, det var ondt i Herrens øyne, og Onan fell død om. Nå vet vi at Tamar til slutt fikk born med Juda selv gjennom å bruke listig kløkt og slikt. Men dette er altså opphavet til Nomi og hennes familie. Så de var godt kjent med denne arvelova i Judaslekta. Så kjære svigerdøtre, kom dykk av stad, sa hun. Finn dykk egne menn blant dykkar egne folk. Og Orpa, hun tok imot budskapet, hun skjønte det, og kyssa svigermora si og tok avsked og drog heim. Men Rutt svara, «Der du går, vil jeg gå. Der du bor, vil jeg bo. Ditt folk er mitt folk. Din Gud er min Gud. Der du dør, vil jeg dø. Der og der vil jeg bli gravlagd.» Hun ville holde fast til den pakta hun hadde med Abraham, Isak og Jakobs Gud, som hun fikk tilgang til gjennom ekteskapet med sønnen til Nomi. Hun ville ikke gi slipp på det. Jeg tror hun må ha hatt en åpenbaring av hvem Israels Gud var. Midt i møte med bottenløs sorg, håpløshet uten ende, så håpte hun mot håp, slik Abraham gjorde. Og skal jeg og du holde ut i den kristne trua vi har her nede, så er det viktig at vi lærer Gud å kjenne, at vi ser hvem han virkelig er. Johannes 17,3. Dette er det evige livet, å kjenne deg den eneste sanne Gud, og Jesus Kristus som du har utsendt. Hvor mange av oss har tatt oss bryet med å granske skriftene, søke ånden og Guds nærvær for virkelig å bli kjent med Gud, se hans mange ansikt, hans herlig dom. Johannes 10 står det, «Tjuven gjeng omkring for å stjele, myrde og ødelegge. Men Jesus kom for at vi skulle ha liv, og liv i overflod.» Det er et viktig glimt inn i hvem Gud er, som verken Rutt eller Abraham og Jobb og mange i det gamle testamentet såg, selv om Rutt såg nok til at hun visste at hun ville klynge seg fast ved han. Vi må skjønne at Gud er god,
og at den som søker han med iver blir lønnet. I evighetsperspektiv så lønner det seg å søke den gode Gud. Gir han oss en stein når vi ber om brød? Gir han oss en slange når vi ber om en fisk? Nei, Gud er god, men vi mennesker snur ofte om på hvem Gud er. Hebreerne 1:6 står at Jesus viste oss det fulle bildet av Faderen. Apostelgjerningene 10:38, Jesus gikk omkring og gjorde godt og helbredet alle de som var underkua av djevelen. Vi har en fiende som vil oss vondt, og vi har en Gud som vil oss godt. Når Jesus var her, skjedde i hovedsak Guds vilje i og omkring Jesus. Bortsett fra Nazaret, der kunne han ikke gjøre noe stor gjerning, for de trodde ikke på han. Så det var et forbehold, men Jesus fremma Guds rike og Guds vilje der han var. Men selv når Guds fullkomne vilje ikke skjer. Og vi kan lese i det gamle testamentet hva Guds vilje er. Hedre din far og din mor, så skal det gå deg godt, og du skal leve lenge i landet. Det skjedde ikke med Elimeleks og Noomis sønner. De døde alt for ung. Guds fullkomne vilje skjedde ikke. Slik som det står i 5. Mosebok 28, alle de velsignelsene som skulle komme over deg hvis de var lydige og søkte Herren. Og av og til kan det være fordi vi blir råket av en kosmisk usynlig kamp mellom godt og vondt, som vi ser i Johannes 10:10. Andre ganger kan det være fordi vi eller andre er ulydige, eller fordi vi av egen fri vilje går vekk ifra Gud. Det kan være på grunn av våre synder, ja, men uansett hva grunnen er til at Guds fullkomne vilje ikke skjer, og vi trenger ikke alltid å spekulere i det på vegne av andre hva som er grunn. Vi må bare stadfeste at Guds fullkomne vilje skjer ikke alltid. Og det er hele Bibelen et vitnesbyrd om. Nettopp det at Guds fullkomne vilje ikke skjedde i hagen, gav oss resultatet Guds frelsesplan og hvordan Gud manøvrerer gjennom historien med vår frie vilje i kamp mot det vonde i oss, i naturen og i det usynlige åndelige verden, og fremmer sin gode vilje så godt han bare kan. Og han kan. Gud har en allmektig evne til å virke alle ting til det gode. Til og med det som vi tenkte til det vonde, vrir han til det gode. Romerne 8:28. Gud verker med i alt til det gode for de som elsker han. Ja, det er ikke alltid han slipper til og kan vri det vonde til det gode. Men for de som elsker han og roper på han, så kan han vende det vonde til det gode. Slik som med Josef. Jeg tror ikke det var Guds fullkomne vilje at han ble kastet i brønn, at de prøvde å drepe Josef, at de smørte kjortelen inn med geiteblod, ga det til faren og sa han var død, og Jakob måtte leve i årevis med bottenløs sorg. Det var ikke Guds vilje at de selgte han som slave, eller at han ble falskt anklaget og kastet i fengsel. Men gjennom alt dette verker Gud til det gode, for Josef klynga seg til Gud. Lovde han, ba han, elsket han, og det førte til at Josef berga verden og familien fra en hungersnød. Og gjennom alt dette lærte han oss tilgivelse og mer om Gud. Det var ikke Guds fullkomne vilje at de egyptiske jordmødrene skulle ta livet av de hebraiske guttebarna. Vi vet at de prøvde å berge så mange de kunne, og at Moses ble berget ut av dette. Og det som djevelen tenkte til det vonde, sørget Gud for at han ble oppdratt i faraos hof og ble opplært i all visdommen og kunnskapen i Egypt. Og jeg tror ikke det var Guds vilje at han skubba en egypter utover kanten og slo han i hel heller for å berge sine brødre.
Han skulle kanskje greie det på en måte uten å ha drept han, men det førte til at han flykta ut i ørkenen, og der også lærte han noe om leierskap og leie får. Han lærte Gud å kjenne den brennende busken og så videre. Så ser vi hvordan alt som ikke er Guds fullkomne vilje, hvordan han kan vri det til det gode. Det var ikke heller Guds vilje at den bortkomne sønn krevde armen, flytta fra far, reiste til et land langt bort og levde i synd, sus og dus. Han gjorde alle synder som tenkast kan, mista arven, alt han eigde, og havna blant ureine griser. Nei, det var ikke Guds fullkomne vilje. Men midt i alt dette kunne Gud vri det til det gode. Vi fikk lære Guds hjerte gjennom den historien. At Gud stod langt bort og speide etter han, slakta gjøkalven for han, omkringa han med kjærleik, gav han de beste kleda og hadde stor fest når han kom tilbake, når han hadde kommet til seg sjøl og vendt heim. Det var ikke Guds vilje at Israels folk og konger stadig vekk var ulydige, tilbad fremmande guder, avguder, bygde asjrapela og offerhauga, offra små spedbarn til Molok og mykje meir. De blei bortsende til Assyria, det var ikke Guds fullkomne vilje. Nei, Guds fullkomne var jo vilje at de skulle leve det og love det land under han. Senere blei Juda og Benjamin stamme bortført til Babylon og var der i omkring 70 år. Men de kom attende fra Babylon med styrka tru. De hadde fått en skriftlig bibel, nye åpenbaringer om hvem Gud var, og Gud fikk vise seg for mektige verdsleiere. Det står ingenting om at de fra, som blei bortført til Assyria kom tilbake. Og ikke alle kom hjem fra Babylon heller. Men på pinsedag så står det at det kom jøder, israelitter fra alle nasjoner i verden opp til Jerusalem for å feire høgtid på pinsedag til minne om da Moses innstifta loven. Og mens de var der i tidenes fylde så fikk de høre evangeliet forkynt av Peter i åndens kraft. Så tok de det med seg tilbake til disse heidninge nasjonene som hadde blitt spreide under Babel-opprøret. Ser du hvordan Gud kan vri det vonde til det gode? Hele Bibelen er et vitnesbyrd om at Guds fullkomne vilje ikke skjer, men han manøvrerer det for at det kan komme noe godt ut av det. Og det beste som kom ut av det, det var at Jesus kom. Og han som gav oss Jesus, hvordan kan han anna enn å gi oss alle gode ting sammen med han? Og når Rutt og Nomi nå kjem til Betlehem, til sine egne trakter, så begynner Rutt å plukke aks under bygghøsten for å forsørge seg og svigermor si. Det var en lov i Israel at de skulle la noe stå igjen på markene, slik at hvem som helst fattig folk kunne komme og plukke det, ete seg mette og så vidt overleve. Og så var det tilfeldigvis, eller gudfeldigvis, at hun plukket på åkeren til en mann som heter Boas. Og han så hvor hardt hun arbeidet. Han hørte vitnesbyrd om henne. Han holdt seg beskyttende hånd over henne og passet på at mennene ikke skulle voldta henne eller være stygge med henne. Og så holdt hun seg med tjeneste kvinnene til Boas. Han sørga for at hun var trygg. Han fikk et hjerte for henne. Og hun kommer hjem og forteller om alt dette som Boas har gjort for henne. Og når Nomi hører om det, så sier hun, han, Boas, han er en av løysingsmennene våre. Han var en av slektingene dere som hadde krav på å gjøre krav eller kjøpe tilbake eiendommen som tilhørte Elimelek. Og etter at bygget kveitehausen er over, så har Nomi en plan. Som ender med at Rutt finner ut hvor Boas pleier å legge seg ned når han er ute på markene, kanskje langt vekk fra heimen sin og kviler middag eller sover for natta. Og så legger hun seg ned ved fotenden der Boas søv, ved kanten av kornhaugen. Det er altså ikke i hans
eget hus hjemme hos han selv, i hans palass. Dette skjer i hans seng. Dette skjer i en provisorisk, midlertidig soveplass. En slags gapahuk ser jeg for meg. Og så legger hun seg ved fotenden hans der ved enden av kornhaugen, bretta vekk pleddet som er over føtene, og så legger hun seg over føtene til Boas og varmer deg. Så han merker det ikke med en gang. Men når han våkner opp, så kvekk han til. Og så spør han, «Hvem er du?» Og Rutt svarer, «Jeg er Rutt, tjeneste kvinna di.» Og så sier hun, «Brei kappa di over meg, for du er min løsningsmann.» Hun satt, låg ved fotenden hans. Og da tenker jeg på denne Maria i Betania som satt ved fotenden til Jesus og lyttet til orda fra hans munn. For hun så, «Der er min løsningsmann. Dekk meg med ditt blod. Ikle meg rettferdighetens kappe, så jeg blir rein, for du er min løsningsmann, Jesus.» Og Boas vil løse hun ut, men han sier, «Der er en som har førsteretten, som er nærere slekt med Noomi og Elimelek.» Så Boas måtte ordne dette. Han gikk til byporten, der rettslige tvister ble løst. Han kallet til seg de eldste og vittne. Og så gikk han med førsteretten forbi, og han tilkalte seg han med navn. Boas forklarte situasjonen, at Noomi ville selge jordstykket til Elimelek. Og han med førsteretten ville så klart ha det, for det var et godt jordstykke. Men da sa Boas, og han visste veldig godt hva han sa, «Bare huks på, da får du Moabit-kvinna Rutt på kjøpet. Og den første fødte det får sammen vil få navn etter Rutt, sin første mann. Og jorda vil gå videre i arv til han.» Men da så jo han at det ville gå utover de barna han allerede hadde. At det kunne gå utover deres arv. Og da ville han ikke lenger. Da var ikke det en så god lukrativ avtale. Og kanskje gjorde han ikke noe gale denne mannen som sa det slik. Han var ærlig. Og så sier han, «Løs det til deg selv, du, det som jeg skulle løse.» Så fikk han alle juridiske rettigheter til å løse ut jordeigedommen, men enda viktigere, Rutt og hennes arvinga, og minne om den første mannen. Boas tok Rutt hjem til seg, hun ble kona hans. Og da han kom sammen med henne, let Herren henne bli med barn. Hun fødde en son. Obed kalte hun ham. Så tok Noomi gutten, Obed, og så såg hun sin egen son, som hun hadde missat noen år i førevegen. Og så såg hun at han her gjenoppreiste henne namn, og sonen sitt namn, la han på fanget sitt. Hun var fostermora hans. Hun fikk kjenne glede i livet igjen. Det var barnebarnet, det var son, det var alt for Noomi. Nabokonene ga han navn og sa, «Noomi har fått en son, Obed.» Og Obed fikk Isai, og Isai fikk 8 sønner, og den yngste av dem var David, som ble stamfar til Jesus, som blir født 1000 år senere, i Betlehem, i brødhuset. Mest sannsynlig omtrent på samme geografiske stad som Obed. Det skal ikke forundre meg. Hele vår historie ifra syndefallet handler om at Guds fullkomne vilje ikke skjer. Det underherja, vi synder, vi er ulydige, uforståelige ting skjer. Naturen og væra ligger i det vonde. Men Gud som er god har ikke forlatt oss av denne væra. Og han manøvrerer for å sørge for at det kan komme noe godt ut av de mest håpløse situasjoner. Og det beste eksempelet på det er Jesus. Så tenk aldri at det er over. Det er forbi med meg. For du har rotet det til, og det er ingen vei tilbake. Gud har alltid
eit trekk reservert for seg sjøl i sjakkspelet. Han har alltid en plan når vi ikke ser noe utveg. Og av og til er vi en del av trekket, og han bruker den heilage ande til å styre oss. Rutt plukka aks på åkeren. Naomi klekte ut en plan. Rutt la seg ved de rette føtene. Boas handla klokt og ordla seg smart. Den bortkomne kom til seg sjøl og gikk heim. Sjøl om han bare trodde han skulle bli behandla som en av tjenerne, så blei det enda bedre enn det han hadde sett føre seg. Josef fortsette å bruke sine nådegaver. Han administrerte og tyda drauma. Det er aldri over før det er over. Gud vende det vonde til det gode. Hugs på det alltid. Og Ruth-historia er håp om håp og frelse. Og Jesus, han er en rettmessig arving til Adam gjennom Judas stamme. Isak og Jakob og Abraham like tilbake til Adam. Så han hadde lovlig rett til å kjøpe jordeigedommen tilbake til Gud. Denne jordeigedommen som Adam fikk, hele jordkloden. Og med det så fikk han Rutt på kjøpet. Han fikk meg og deg med på kjøpet. I Jesu navn. Amen.